Hei alle sammen, velkommen til webinar. Jeg heter Espen Larsen, jobber i Miljødirektoratet og skal være med å administrere dette webinaret. Som i dag skal handle om hvordan man bruker planarbeid og planprosesser for å innarbeide klima i dem for å redusere klimagassutslipp. Vi skal ha tre innledere i dag. Og dette er litt spennende, det er ingen av dem som sitter sammen med meg. Vi har innledere i Tønsberg og i Bø i Telemark og i Bergen. Så vi får håpe at teknikken står oss bi og satser på at det går bra. Vi skal også snakke om hvordan man kan bruke planarbeid for å redusere klimagassutslipp i kommunene. Og den første presentasjonen vi skal få, den er fra Hanna Fossen Taugland hos Fylkesmannen i Vestfold. Hun er seniorrådgiver der i Miljø- og samfunnssikkerhetsavdelingen og skal snakke om hvordan man har innarbeidet klima i planprosessen, planprosesser om kommunal planstrategi og blant annet klima- og energiplanlegging. Etter Hanna så er det Mette Iversen i Bergen kommune. Hun er rådgiver i plan- og bygningsetaten. Hun vil snakke litt om fortetting rundt kollektivpunkter, planlegging av boligfelt, parkering og tilrettelegging for fotgjengere. Og så kommer Kristin Karlbom Dale i Bø kommune. Hun er arealplanlegger. Hun skal fortelle oss litt om et arbeid de har gjort som heter Bygdepakke Bø, som blant annet handler om å redusere trafikken i en gjennomfartsgate i Bø. Vi gjør det sånn i dag at vi tar spørsmål etter hver innleder. Så når Hanna har hatt sin presentasjon til å begynne med, så tar vi noen minutter med spørsmål til Hanna. Så det betyr at det er bare å begynne å legge inn spørsmålene mens Hanna snakker. Og husk da at dere bruker den kolonnen i kommentarfeltet der som heter spørsmål. Det er en annen som heter chat, og hvis dere har spørsmål eller beskjed til oss som er administrator, så bruk chat-funksjonen. Men det er fint å samle spørsmål til innlederne i spørsmålsbolken, der det er lettere å sortere. Vi har opp til en time. Jeg tenker at de ulike foredragene med spørsmålsbolker vil ta kanskje tre kvarter. Og det betyr at da har vi også litt tid igjen til slutten for oppfølgende spørsmål til innlederne. Ja, jeg tror det lar det bli med det nå, og da gir jeg ordet til deg, Hanna. Hører du oss? Jeg hører dere. Fint, vær så god. Det gjør jeg, og scenen er din. Flott, tusen takk. Det var veldig hyggelig å bli spurt om å holde et innlegg for dere der ute i det ganske land. Jeg skal si noe om hvordan man innarbeider klima i planprosessene, og et par eksempler her fra Vestfold. Det var en bra lederartikkel i Dagens Næringsliv i 2016 som sa blant annet at kommunale byplanleggere er klimakampens frontsoldater, og klimakampen vinnes ikke uten at frontsoldatene mobiliseres. Så det er dere som skal mobiliseres, det er i kommunene den viktigste klimajobben skal gjøres, og dere må gjøres i stand til å utføre den jobben på en god måte. Det er flere gode krefter som spiller inn. Miljødirektoratet arrangerer blant annet disse webinarene, og fylkesmennene deres er gitt et tydelig oppdrag i å bistå med klimaarbeidet, så det er bare å benytte dere av fylkesmennene og be om råd. Neste. Der, ja. Klimaomstilling er kanskje den felles betegnelsen for både klimatilpasning og reduksjon av utslipp. Klimatilpasning vil jo si at man tilpasser seg det nye været. Det er jo mye gjennom beredskapsplanlegging og arealplanleggingen. Men når målet er å redusere utslipp, altså redusere det som går opp til skyen og ikke ned fra skyen, så er det et viktig middel gjennom klima- og energiplanlegging og arealplanlegging. Det kan sies så enkelt, men det er også så vanskelig. Neste. For å få klimahensynene inn i plan, så er det dette flytskjemaet som er en enkel, men selvfølgelig komplisert illustrasjon på det.
klimahensynet ligger överst i den gröna skyn där som är statliga föringer för exempel i SPR BATP och nationella förväntningar, statlig planretningslinje för klimatillpassning och så vidare. De klimahensynene skal kommunen innarbeide som en rød tråd, som er så elegant tegnet inn der, gjennom hele planprosessen. Plan- og bygningslovens 3.1 sier at kommunene skal ta klimahensyn i sin planlegging, inkludert finne gode løsninger for energiforsyning, areal og transport. Så illustrasjonen er ment å vise at klimahensynet må være med hele veien igjennom fra den kommunale planstrategien, in i en klima- og energiplan, men tilbake igjen til arealplanprosessen. Få klimahensynene videre med in i samfunnsdelen, og fra samfunnsdelen og in i arealdelen, og fra arealdelen in i detaljreguleringen, og helt ned til byggesaken. Det er viktige verktøy, både arealplanleggingen og den konkrete byggesaken, for å gjennomføre en rekke av de tiltakene som dere har i klima- og energiplanen deres. Relevante punkter i klimaplanens handlingsprogram bør innarbeides i arealdelen og så videre nedover. Hvis man får det inn som en kommuneplanbestemmelse, så har dere også en veldig god mulighet til å stille krav i enkeltsakene, både i reguleringsbestemmelser og også i de konkrete byggesakene. Arealdelen er et veldig operativt verktøy i de aller, aller fleste kommuner, bør være, og er en veldig god kilde til å gjennomføre klimatiltak. Neste. Jeg skal vise to eksempler fra Vestfold. Det første er fra Larvik. Larvik har en klar målsetting i sin klimaplan, som dere ser øverst i den grønne firkanten. I planen står det at arealutviklingen i Larvik skal ha en høy arealeffektivitet innenfor byområdene, senterstrukturen og langs kollektivaksene. Valg av tett fremfor et spredt utbyggingsmønster vil redusere energiforbruk og klimagassutslipp. Og det tiltakspunktet fra klimaplanen har de så tatt med seg inn i kommuneplanens arealdel, hvor det i planbeskrivelsen står at prinsippene for nye boligområder er at de skal ligge tett inn på eksisterende bebyggelse, slik at det skapes korte avstander. Det de i praksis gjorde var å åpne for innspill til kommuneplanen utifra den kartillustrasjonen nedenfor. De satte passerspissen i en skole på tettstedene, og med en radius på 1,5 kilometer ble det satt en begrensning for å komme med arealinnspill i rulleringen. De arealinnspillene som lå utenfor sirkelen, de ble avvist. Og på den måten fikk de en veldig praktisk tilnærming til punktet fra klimaplanen og inn i arealdelen og oppnår fortetting. Neste. Det neste eksempelet, oi, der var det en R som hadde hoppet ned den linjen, ja. Det neste eksempelet er fra Tønsberg. De også har en klimaplan med en rekke tiltak i handlingsdelen. Det står blant annet at det skal etableres bestemmelser og retningslinjer i kommuneplanen om varme fra fjernvarme eller nærvarmeanlegg i nye byggeområder og større bygge- og anleggsprosjekter der det ligger til rette. Og så er det jo altså så enkelt å ta det inn i klimaplanen, og så må man bare passe på at det følges opp i kommuneplanen, sånn at når man kommer til rulleringen av kommuneplanen, så lager man en bestemmelse, sånn som Tønsberg har gjort, hvor det står at ved utbygging i visse områder skal det foreligge en plan for energitekniske løsninger for området, basert på mulighetene for fornybare energikilder. Nybygg skal legges til rette for tilknytning til fjernvarme. Så kommunen har klart å få med seg et av tiltakspunktene fra klima- og energiplanen inn i arealdelen og gjort det operativt og også overførbart til en reguleringsplaner og til enkelte byggesaker. Neste. Det var noen korte illustrasjoner fra Vestfold hvor hovedbudskapet er altså å klare å holde fast ved klima- hele planprosessen i alle leddene. Så takk for meg og lykke til alle dere. Tusen takk skal du ha. Da skal vi si ha det til deg så lenge. Og så skal vi invitere opp Mette Iversen fra Bergen kommune.
Hvis du hører oss nå, Mette, og prøver å komme deg opp på scenen, så skal vi ha deg her snart. Hallo, hallo. Der kommer Mette. Da ordet ditt. Vær så god. Ja, tusen takk. Da må du kanskje begynne med å skifte bildet. Det skal vi gjøre nå. Der. Ja, og du kan egentlig bare gå videre. Fint. Ja, vi har jo prøvd å følge opp disse statlige føringene. Vi har både de nasjonale og regionale forventningene med at utslipp innen transport og bygg skal reduseres med 40% innen 2030. Og så har Bergen kommune i tillegg en litt mer ambisiøs klimahandlingsplan som ble rullert i 2016, som sier at vi skal redusere 10% innen 2020 og 20% innen 2030. I tillegg så er jo Bergen en av de kommunene som har inngått en byvekstavtale som nå heter Miljøløftet. Og det stilles jo stadig strengere krav til fortetting for å styre mot nullveksten i personbiltrafikken. Så bestillingen er for så vidt klar. Neste. Neste lysbilde, takk. Der ja. I 2015 så lagde vi en samfunnsdel hvor vi hadde 9 hovedvisjoner, eller hva vi skal kalle det. Gå by, skal være fremtidsrettet, engasjert, drivkraft i regionen og grønn. Og at byutviklingen skulle være kompakt, mangfoldig, trygg og særpreget. Og dette var samlet under 2 hovedvisjoner som var aktiv og attraktiv. Mange, altså samfunnsdel er jo den overordnede planen, så at en god del av disse temaene skal følges opp i kommunen som organisasjon og i andre planer. Også er det noen av de som skal videre følges opp i arealdel. Neste. Og de grepene vi, eller som jeg har lyst til å gå gjennom i dag, er 4 klimagrep. Det ene er kompakt by, eller et annet ord for fortetting. Vi har fokus på gåbyen, fjerne perifere boligfelt og parkeringsbestemmelser som verktøy. Neste. Som en oppfølging av samfunnsdelen så laget vi et strategisk temakart som gikk som prinsippsak helt til bystyret før vi lagde arealdelen for å få bystyret med på det overordnede grepet. Og bystyret vedtok da et temakart som sier for så vidt at hovedveksten skal komme i 7 kompakte byutviklingsområder, som er her vist med oransje på kartet, og at større, altså arealkrevende næringer skal legges ut i randsonen langs hovedveinettet, som er vist med blå-grønne feltene på kartet. Og dette er da kommunens overordnede arealstrategi frem mot 2030. Neste. Ja, neste. Hovedmålet, vi har, altså kommunen, Bergen kommune hadde planforslaget på høring i høst, sånn at vi er ikke kommet helt i mål enda med arealdelen, men vi er midt inne i prosessen. Og hovedmålet med planforslaget, det er å sikre god livskvalitet i en kompakt og bærekraftig by. Og da er det jo fokus på å legge nye boliger nær kollektivknutepunkt, sentrumsområder med tjenestetilbud, korte avstander, åpner for en enklere hverdag. Vi ønsker jo at flere skal gå og sykle, bruke mindre bil. Vi ønsker å legge til rette for gode byrom, og vi ønsker jo indirekte å redusere de offentlige kostnadene til drift. Neste. Bergen kommune har 7 bydelssentre, og disse er for så vidt bundet sammen med stamlinjer av kollektivtilbudet. Og bybanen er på en måte ryggraden i kollektivtilbudet, og vi jobber jo stadig med å utvide, bygge ut, videre ut bybanen. Og senterstrukturen vi legger opp til bygger på gangavstand til kollektivknutepunkt og tjenestetilbud. Vi fabulerer også med å supplere med en bybane til sjøs, men det får vi snakke om en annen dag. Neste. For å konkretisere litt, eller visualisere, kan vi kanskje si, den fortettingen vi, eller den kompakte byutviklingen vi legger til rette for, så har vi rett og slett delt byggesonen i kommuneplanen inn i 4.
Og her må jeg bare si at vi har strukket SOSI-kodene en smule. Vi har spilt det for så vidt inn til kartforskriften at vi mener at den bør justeres. Men det vi har da delt inn i er sentrumskjernen, som på en måte selve knutepunktet. Og så har vi byfortettingszonen, som en gangavstanden inn mot sentrumskjernen. Det det vi kaller byfortettingszone. Og i disse to er det på en måte vi ser for oss å åpne for nye boliger, hovedsakelig. I sykkelavstand så har vi det vi kaller ytre fortettingszone. Og så har vi for så vidt det der det ikke er så veldig god kollektivdekning i dag, det kaller vi øvre byggesone. Der er det en god del boliger, men vi ønsker ikke å tilrettelegge for så mange nye boliger innenfor det området. Neste. Det andre hovedgrepet, det er gåbyen. Bergen er en gåby. Dette er fra reisemiddelundersøkelsene i 2008 og 2013, som viser internturer i bydelene som er fotgjengerturer. Og andelen er ganske høy, spesielt i de sentrale bydelene. Gjennomsnittet i hele Bergen kommune er 25%. Neste. Og gåbyen, da ønsker vi å bidra til at innbyggerne beveger seg mer. At ved å bevege seg mer så får man også et aktivt og nært forhold til sitt nærområde. Vi styrker fysisk og psykisk helse. Vi får økt sosial aktivitet. Og det er grunn gratis å gå, så det er på en måte likt for alle. Neste. Det tredje grepet vi har gjort er å ta ut en del boligfelt fra den forrige kommuneplanen. Kommuneplanen 2010 bygger for så vidt på kommuneplanen i 2006, hvor vi hadde litt sånn ja takk begge deler filosofi med at vi ønsket fortetting, men samtidig la til rette for en del boligfelt i periferien etter holdt seg gammel modell. Sånn at nå når vi rullerte kommuneplanen nå, så vi på en måte på nytt på disse områdene med litt kritisk blikk, hvor vi da vurderte de utifra gangavstand til barneskole, lokalsenter, kollektivknutepunkt og busstopp, og vi så på frekvens på bussene. Og som en konsekvens av den gjennomgangen, så er det i grunnen de fleste av de tatt ut av kommuneplanen. En del av de er endret til generell byggesone, men en god del av de faktisk tilbakeført til LNF. Så gjenstår det å se den politiske prosessen rundt dette, men det er det som ligger inne i forslaget. Neste. Ja, en liten oppsummering i forhold til kompakt. Altså fokuset er kompakt bymessig bebyggelse med nærhet, korte avstander, det skal være intimt og fokus på offentlige fellesarealer. Vi må utnytte arealet mer effektivt, men det gir også økt brukstrykk på en del av grøntområdene, som er en utfordring. Så det vi må fokusere på er hvordan vi skal sikre kvalitet. Det er noe av det vi skal jobbe videre med. Neste. Det fjerde hovedgrepet er for så vidt parkeringsbestemmelsene. Og da har vi i forrige kommuneplan innført ganske restriktiv linje på parkering til næring og kontorbygg og for så vidt forretning. Ved denne rulleringen så har vi også redusert kravet til boligparkering ganske mye. Men det viktigste er for så vidt strukturen på parkeringen. Og da tenker vi i forhold til at det er ønskelig at parkeringen ligger i utkanten av boligområdene og ikke under hvert bygg, for det legger jo beslag på mye areal med inn- og utkjøring og skaper trafikkfarlige situasjoner. Sånn at struktur er vel så viktig som antall. Og det kan se ut til at det er behov for at kommunen går inn og er litt aktiv i å tilrettelegge for felles parkeringsanlegg, og at det kan være litt vanskelig for den enkelte utbygger å få til, så dette er noe vi må jobbe litt videre med på sikt. Neste. En veldig kjapp lite sidesteg på noen eksempler på konkrete bestemmelser på, i arealdelen som går på klimagass. Vi har da innarbeidet noen krav om at det skal være klimagassregnskap ved større utbygginger, og at reguleringsplaner også skal redegjøre for hvordan de reduserer klimagassutslippene. Men det kan dere gå tilbake til og se litt på etterpå hvis dere ønsker. Neste.
Vi har fått utarbeidet en rapport av Rambøll som er basert på en transportmodell for å se om det nye grepet I kommuneplanen har noen effekt. Og det viser I hvert fall transportmodell at den har. Man skal selvfølgelig ta disse tall med litt sånn varsomhet, men utarbeidet eller rapporten sier at reduksjon I vekst I kjøretøykilometer på 45% hvis man følger den nye kommuneplanen I forhold til gjeldende kommuneplan. Men den sier også at ny arealdel alene ikke kan nå nullvekstmålet. Man må supplere med andre tiltak som reduserer biltrafikken. Og det jo Bergen for så vidt, jobber jo Bergen med. Neste. Bare en liten oppsummering til slutt. Som nevnt så Bergen I ferd med å inngå en byvekstavtale, og denne forutsetter jo høy arealutnyttelse I sentralområder og ved viktige kollektivknutepunkt. Og den bidrar med statlige bidrag, som fremkommelighetstiltak for kollektivtrafikk, sykling, gåing, statlig andel til bybanebygging og belønningsordning for bedre kollektivtransport og mindre bilbruk. Neste. Veldig kort så jo på en måte det noe med dette jo utfordrende, det vet vi jo alle. Og det også konfliktfullt å tilrettelegge for kompakt byutvikling og fortetting. Det krevende å sikre god kvalitet, og det viktig å få til gode prosesser. Og kommunen jo ikke en utbygger, men vi må på en måte se litt på hvordan kommunen kan styrke sin rolle som tilrettelegger og gjennomføringsorgan. Og ikke minst jobbe med finansielle og strategiske virkemidler som kan bidra til boligpriser for folk flest. Neste. Bitteliten reklamesnutt for Bergen kommune har presentert plankartet sitt på en ny måte, som vi kaller kartfortellingen. Og jeg har jo ikke tid å gå inn på den nå, men hvis dere ser på nettadressen som står der, bergenkommune.no/KPA2016, så anbefaler jeg dere å gå inn og ta en titt på den. Neste. Ja, det var I grunnen det jeg hadde tenkt å si. Takk for meg. Tusen takk. Du skal få lov å bli litt til. Vi var litt kjappe I sted. Vi glemte å gi Hanna anledning til å svare på spørsmål, men vi skal ta igjen det. Så vi tar inn Hanna etter dette og at Bø har vært på scenen. Men nå I alle fall, så skal du, Mette, få lov å svare på litt spørsmål, og det har begynt å komme inn en god del. Ja. Før jeg tar de spørsmålene som har kommet inn, så vil jeg gjerne spørre deg, hvordan... jobbet dere for å få klimahensyn inn I planprosessene sånn fra starten? Altså, hva slags grep gjorde dere? Hva måtte til for at dere skulle liksom, tenke klima I planprosessen? Bergen kommune har for så vidt en lang tradisjon for å tenke klima. Vi har jo en egen klimaseksjon I kommunen. Så vi har jobbet med klima- og energihandlingsplaner I mange år. Og både I planstrategien og I samfunnsdelen så har klima vært et selvsagt tema. Da starter vi. Som dere ser så det en sånn stemmefunksjon, så det går an å stemme på de spørsmålene man mest interessert I å få svar på, så tar vi de I den rekkefølgen. Her det et spørsmål fra Anne-Karen Haukland. Fremtidige boligområder som tatt ut av kommuneplanen. Hva slags argumentasjon bruker dere? Hvilke planer gir grunnlaget for å gjøre dette I Bergen? Har dette vært gjenstand for ønske om erstatning fra grunneiere / utbyggere? Ja, det jo egentlig et langt spørsmål som vi kunne snakket mye om. Men vi har, altså samfunnsdelen løfter opp denne problemstillingen og sier at vi skal vurdere disse boligområdene på nytt. Så det på en måte litt hjemmel for å gjøre det. Det jo ikke konfliktfritt, men det har på en måte vært noe som har vært signalisert over tid. Når det gjelder erstatning, så det jo eventuelt avhengig av hvor langt planleggingen av feltene kommet. Man kan få erstatning for planleggingskostnader, ikke fremtidige utbyggingsinntekter.
Så det derfor jeg sier også litt at det er på en måte ikke helt gitt enda hvilken utfall dette får, for det skal jo politisk behandles. Men det faglige forslaget er å fjerne de fleste feltene. Mm. Da det et spørsmål fra Carl-Henrik Jensen til Bergen. Ja. Hvordan klarte dere å gå fra en ja takk begge deler planlegging, både fortetting og nye utbyggingsområder, til kun fortetting? Er dette kun byvekstavtalene som har bidratt til dette? Ja, byvekstavtalen er jo en viktig gulrot, men det er klart det er jo så vidt innstrammingen også i de statlige føringene og de regionale føringene som gjør at vi har ikke hatt noe valg, kan vi vel kanskje si. Mm, nettopp. Så de er strenge? De er så strenge de må være, ja. Spørsmål fra Ane Kristensen Tange. Har dere brukt utslippsberegninger for å vise effekt av ulike utbyggingsmønstre, for eksempel ved beregning av utslipp fra transport? Ikke konkret, nei. Og så er det spørsmål fra Åse Færstad. Zoneindeling, sykkelzone. Hvilken yttre avstandsgrense er benyttet for denne zonen, eller ligger det andre kriterier til grunn for zonegrensen? Ja, nå husker ikke jeg alle detaljene helt i tall, men jeg lurer på om det er en kilometer som er grensen for sykkelzonen, og så er det avstand for gangzonen varierer litt i forhold til om du er i nærheten av et bydelsenter eller om du er i nærheten av et lokalsenter. Og det er reell gangavstand, altså vi følger veier, gangveier, reelle gangveier, og ikke, det er ikke luftavstand vi har brukt, bare sånn at det er sagt. Mm, fint. Da er det et spørsmål til her. Vivian Kjøpstad, hun lurer på gåturer, prosentandel av hva? Andel av transportreiser, spørsmål. Ja, dette er reisemiddelundersøkelsen, sånn at det er andel av alle reiser. Mm, ok. Da har jeg et spørsmål. Altså, hvordan sikrer dere ordentlig politisk forankring av planen? Vi har kanskje, det var det du berørte, at det er liksom staten som sier at dere må gjøre sånn, men man må jo også ha politisk støtte for å få gjennomført disse forslagene. Ja, og det er jo alltid en utfordring når man jobber med en kommuneplan. Altså Bergen har jo parlamentarisme. Det betyr jo i realiteten at bystyret kommer veldig sent inn i prosessen. Så vi har valgt å kjøre noen prinsippsaker helt til bystyret før vi lagde arealdel. Og vi har hatt fire prinsippsaker. Den ene som var det strategiske temakartet som jeg viste. Så har vi hatt en prinsippsak om parkering, en prinsippsak om flystøy og to rullebaner, og den fjerde var handlet om byskikk og byggehøyder. Sånn at da har vi fått en del vedtak i bystyret som har vært føringer for arealdel, og som forhåpentligvis gjør at bystyrepolitikerne også har litt eieforhold til planforslaget før de får den til endelig behandling. Men er det mye omkamp? Er det mange dispensasjonsønsker i etterkant og mye kjemping når etter at planen er laget og man skal begynne å sette ut tiltakene? Ja, nå er jo kommuneplanen ikke vedtatt enda, så vi er jo midt i prosessen med å behandle innspill, og vi har faktisk fått over 600 høringsinnspill, så vi har litt å jobbe med. Så ja. Det blir spennende å se om vi klarer å bære den helt frem som den nå ligger, eller om det blir store endringer i den politiske runden. Da er det jo også avgjørende. Vi har jo fått selvfølgelig noen innsigelser som vi også skal behandle før vi behandler den politisk. Mm. Et spørsmål fra Øyvind Wahl her. Har dere brukt mobilitetsanalyser som grunnlag for inndeling i den firedelte byggesonen? Det spørs jo hva man mener mobilitetsanalyser. Vi har vel metoden, er kanskje ikke helt formalisert, så vi har på en måte basert oss på, som sagt, gangavstand og sykkelavstand. Så er det spørsmål fra Anders Vestlund. Beslutningstakere i kommunene, både politikere og administrative ledere, er vant til å tenke kost-nytte, sier han. Har dere prøvd å legge fram en dokumentert beregning av kost-nytte ved gjennomføring av klimatiltak, for eksempel antall kilo CO2 redusert? Ikke i kommuneplans arealdel. Nå skulle jeg jo gjerne kunne svart litt bedre på klimahandlingsplanen, som jo har en tiltaksliste, hvor det har vært forsøkt å svare ut en del litt mer konkrete
tiltak, men, men det, jeg kjenner dessverre ikke det arbeidet godt nok til å kunne svare på det akkurat nå. Berit Hessel stiller et spørsmål. Dere skriver i kommuneplanen at staten må bekoste tiltak. Hvordan er det mulig å knytte statlige midler til kommuneplanarbeidet? Henger nok sammen med bymiljøavtaler, men hva kom først? Bymiljøavtaler med ansvarsfordeling eller kommuneplanarbeid? / Øsker fra kommunen. Det er jo byvekstavtalen som, som kan binde opp statlige bidrag. Sånn at arealdel på en måte bygger opp om en politikk som for så vidt skal svare på krav i byvekstavtalen. Sånn at vi har jo på en måte hatt en, i Bergens, vi har hatt et tidligere byvekstavtale som heter Bergensprogrammet, og som nå blir erstattet av byvekstavtalen som heter Miljøløftet. Sånn at dette har jo gått annen hver gang, holdt på å si, fremover. Ja, så det litt vanskelig å si hva som kom først. Ja. Nå ligger det ingen flere spørsmål i spørsmålsboksen, men det kan hende dukker opp senere. Men da tenker jeg at vi sier foreløpig takk til deg, og så skal vi se om vi kan få opp Kristin Dahle fra Bø i Telemark. Da lukker jeg deg, Mette, så ses vi senere. Og så er det supert om Kristin kan komme på scenen. Der er du på vei. Hører du oss nå, Kristin? Jeg hører dere. Det gjør du. Fint. Da skal jeg ta presentasjonen litt større, og så skal jeg klikke deg fram til din del her. Der er du. Vær så god. Takk, og takk for invitasjonen for å få presentere hvordan vi har jobbet med klima gjennom plan og gjennom et prosjekt som vi har kalt for bygdepakke Bø og Sauherad. Det er et sentrumsutviklingsprosjekt for helhetlig og klimavennlig areal- og transportplanlegging. For å se hvordan kan vi jobbe med det her på mindre steder. Vi er jo nå på en helt annen planet enn Bergen kommune. Og det er helt andre rammer for å jobbe med det, og det må kanskje være, også være andre løsninger. Så vi har jobbet med det prosjektet her i nå i et par år og bygd opp en del kunnskap som vi nå bruker videre i planarbeidet. Kan vi ta neste? Litt bakgrunn om stedet for å forstå hvordan vi har jobbet. Bø ligger midt i Telemark, er en regionsenter for både kultur og handel og skole. Høyskolen i Sørøst-Norge har sin campus med 3000 studenter i sentrum. Det er 6500 innbyggere, men det har vært en voldsom befolkningsøkning. 18% vekst i løpet av de siste 10 årene. Og så har vi Bøgata, riksvei 36, som går tvers igjennom sentrum, som er forbindelse mellom øst og vest, og har en ADT på 9000, som er veldig høyt til også skulle være en handlegate og lokalgate. Vi har jobbet med plan for å få et kompakt sentrum i de siste 10 årene, og det er jo mye det handler om, det å jobbe med reduserte klimagassutslipp gjennom plan. For 10 år siden så fikk vi vår første sentrumsplan, hvor vi for første gang så sentrum i sammenheng, satte sammen 20 eldre planer. Der fikk vi satt av et stort grøntområde i sentrum, som er vist med den grønne figuren på kartet her, Evjedalen friluftspark, som gjorde at vi kunne legge til rette for en ganske høy utnytting rundt. I 2009 så skulle vi rullere arealdelen, og det ble en stor diskusjon om kjøpesenter utenfor sentrum. Det var investorer som ville investere mot 100 millioner i den røde ringen som er vist på et jorde helt innpå sentrum. Det ble en stor politisk diskusjon, og det var motstanderne av detaljene utenfor sentrum som vant. Og vi fikk en samfunnsdel et par år etter som befestet den strenge sentrumsavgrensingen, at den skulle også holdes videre. Noe som førte til en forutsigbarhet for investeringer i sentrum, som vi har sett veldig tydelig i året etter. I samme samfunnsdel så vedtok politikerne å
at Riksvei 36 skulle legges utenom sentrum I den traseen som vist med stipplet linje I en tunneltrasé. Fordi det skulle løse problemene med trafikk I sentrum. De vedtok også at alle boligområder skulle ligge I gang- og sykkelavstand til sentrum og skole. I 2015 så begynte vi med en ny arealdel igjen, og skulle da planlegge for bomlegge de tunnelåpningene av den her omkjøringsveien. Det ønsket ikke Vegvesen å være med på, fordi dette ikke lå inne som et NTP-prosjekt. Og det var starten på det prosjektet vi nå jobber med. For hva gjør vi da? Veien skal ligge her I overskuelig fremtid med en høy trafikk. Da må vi samarbeide om å gjøre noe med lokaltrafikken. Gjennomgangstrafikken får vi ikke gjort noe med. Da kan du ta neste. Det var, og det var starten da på prosjektet Bygdepakke Bø. I det møtet vi satt med fylkeskommunen og veivesene, hvor vi ble enige om at vi må bare la veien ligge her, inntil videre, så ble vi enige om å samarbeide om å gjøre noe med lokaltrafikken. Så fikk vi senere med fylkesmannen og jernbanedirektoratet, og nå også Sauherad kommune, siden vi Bø og Sauherad slår seg sammen fra 2020. Så vi startet jobben I 2016 med et forstudie, et forprosjekt I 2017, og nå vi I gang med hovedprosjektet. Det et samarbeidsprosjekt som bygger på tverrfaglig samarbeid både internt I kommunen og eksternt med andre aktører. Og samtidig som vi startet bygdepakkeprosjektet, så tegnet vi sykkelbygdeavtale med fylkeskommunen og veivesene, som forplikter alle tre til å satse på sykkel I Bø. Neste. Og det vi har jobbet mye med jo å få opp kunnskapen. For hvordan, altså problemstillingen den samme over det ganske land. Det for mye bruk av bil. Vi ønsker å redusere bilbruken, men hvordan gjør vi det på små steder hvor det ikke noe opplevd køproblematikk, ikke noe luftforurensning, det koster ingenting å bruke bilen, parkere noe sted. Hva skal da til for at folk skal la bilen stå? Så det første vi gjorde var å få gjort en trafikkanalyse som vi fikk registrert trafikkmønstre gjennom Bø. Den viste at gjennomgangstrafikken den utgjør faktisk bare 10-20% av trafikken. Resten lokaltrafikk og trafikk som har sitt målpunkt I Bø fra hele regionen. Det snudde hele, hele diskusjonen. Det går ikke an å peke på veivesene og for å få penger til å legge om veien når det ikke gjennomgangstrafikken som problemet. Da må vi da den lokale utfordringene vi må se på. Vi fikk også gjort en sykkelbyundersøkelse som viste at 9% av voksne sykler. Vi har ikke lokale RVU-data, så det var det beste vi hadde. Vi fikk gjort en areal- og transportanalyse. Nå må vi ta litt tilbake. Kan du ta tilbake? Der ja. Vi fikk gjort en areal- og transportanalyse som viser at hele 75% har sykkelavstand til jobb og skole. Funksjonene, alle viktige funksjoner I Bø arbeidsplasser ligger veldig kompakt I sentrum, og boligområdene ligger ganske tett på. Det resultatet gjorde også noe med, med diskusjonen lokalt. Da det litt vanskelig å si at vi må kjøre bil på bygda. For forutsetningene faktisk ikke sånn. Vi gjorde en fortettingsanalyse som viser at det plass til 1000 nye innbyggere fram mot 2030 I sentrum. Og vi har gjennomført en del kampanjer også underveis for å forankre dette arbeidet hos innbyggerne og bygge en identitet som sykkelbygd. Da kan du ta neste. Forprosjektet, da jobbet vi videre med å få opp kunnskapsgrunnlaget basert på de resultatene vi hadde fått I forstudiet. Noe av det som ble viktig var å lage en sykkelplan og definere hovednettet for sykkel. Hvilke aksjer som skulle prioriteres. Parkering dukket jo fort opp som et tema som vi til nå ikke hadde jobbet noe med, som ganske vanlig på mindre steder. Det har vært et minimumskrav til parkering, og ellers så har vi ikke jobbet med parkering. Vi fikk gjort en parkeringsanalyse,
Også kunskap kommer fram der som endret diskusjonen. Vi fikk jo fram at det faktisk 3000 parkeringsplasser I Bø sentrum. Det vanskelig da å hevde at vi må ha mer parkeringsplasser. Vi fikk gjort en mulighetsstudie for Bø stasjon. Det voksende passasjertall på Bø stasjon, og som sagt en sterk befolkningsvekst. Og vi så på hvordan kan Bø stasjon utvikles fram mot 2030, hvilke arealer trenger vi for å fungere som et regionalt kollektivknutepunkt. Der så vi også på om mulige alternativer for utnytting av tømmerterminalen som nå ligger på Bø stasjon. En stor tømmerterminal som veldig problematisk å ha midt I sentrum. Så det en del av det var å se hvordan kan den utnyttes alternativ for å bygge opp under boliger og arbeidsplasser tett på kollektivknutepunktet. Og så jobbet TØI, Transportøkonomisk institutt, med et forprosjekt for å se på hvordan vi har jobbet og om det her overførbart til andre steder og om man kan tilpasse bypakkestrukturen til mindre steder I en type bygdepakkestruktur. Neste. Vi har gjort mye mer I både forstudie og forprosjekt, men jeg trekker fram her det som viktigst I forhold til oppfølging I planen videre. Nå vi altså I hovedprosjektet. Der skal vi gjennomføre 14 arbeidspakker. Noen av de vist på det lysarket her. Og det to enstemmige kommunestyrer I Bø og Savara som har vedtatt nå å finansiere prosjektledelse over 3 år og ha det her bygdepakka som et fyrtårnprosjekt for sammenslåingsprosessen og for å jobbe med arealbruken I kommunen. Kan nevne av de her så kan jeg nevne parkeringsstrategien. Det jo en oppfølging av den utredningen vi fikk gjort I forprosjektet. Der jobber vi nå med konkrete normer og løsninger for parkering. Det vi ser at den jobben som har vært gjort I forstudie og forprosjekt med kunnskapsinnhenting og bred forankring hele veien har gjort at kunnskapsnivået hos både politikere og innbyggere om disse problemstillingene har økt. Og det går faktisk nå an å diskutere parkering som ikke var mulig for en del år siden. Vi får se hva vi ender opp med, men det har vært en veldig modningsprosess, som har gode diskusjoner nå, også god dialog med næringslivet. Så jobber vi med mulighetsstudiet for Bøgata I hovedprosjektet. Hvordan skal vi forene de funksjonene som gjennomkjøringsakse, kollektivakse, sykkel, hovedsykkelvei, og så videre. Og vi vil jobbe med en mobilitetsstrategi for Midt-Telemark for 3 nabokommuner. Hvordan kan vi få opp kollektivtilbudet utenfor byene. Det det som ligger I mobilitetsstrategien. Og så har vi søkt Forskningsrådet og Oslofjordfondet nå om et stort prosjekt med 22 ulike aktører, 3 fylkeskommuner, 3 kommuner, Niber, TØI, Vestlandsforskning, Vegdirektoratet, Jernbanedirektoratet, for å fortsette å se på, få opp kunnskapen for hvordan man jobber med disse problemstillingene utenfor byene. Det tydelig et kunnskapshull der. Neste. Og da vi over til hvordan bruker vi det her I plan. Vi rullerer nå områdereguleringsplan for Bø sentrum. Og vi har jo et fantastisk kunnskapsgrunnlag nå for å gjøre den jobben som vi ikke har hatt ved tidligere rulleringer. Og jeg har vist eksempel på noen av de delprosjektene fra bygdepakka som vi nå bruker konkret inn I planen. For det jo gjennom planen at vi kan få realisert eller få fulgt opp de resultatene som har kommet I prosjektet. Og få det juridisk bindende. For parkering så gjelder det jo selvfølgelig da å få inn normene I bestemmelsene. Sannsynligvis vil vi få en kombinasjon av maksimums- og minimumsnormer. For Bø stasjon så skal jo da arealbruken tilrettelegges. Og sannsynligvis da tilrettelegge for en fremtid uten tømmerterminal.
fortettingsanalysen den blir jo fulgt opp med både høyder og utnyttingsgrad. Sykkelplanen, der det jo hovedsykkelveiene som vi må sørge for at, eller hovedsykkelnettet som må følges opp med traséene i sentrumsplan. Og Bøgata, der legger vi jo løsningen fra mulighetsstudiet direkte inn i planen. Det i hvert fall intensjonen hvis vi kommer helt i mål sammen med Vegvesenet. Bildet her av Bøgata er fra en workshop vi hadde med ungdomsskolen og videregående, som viktige brukere, myke trafikanter i Bøgata. Og vi har hatt, jeg kan si mye om de forskjellige prosjektene og detaljer inn i planen, men jeg tenker det viktigste budskapet at gjennom de kunnskapsgrunnlagene vi har fått opp i prosjektet Bygdepakke, som har en da helt klar målsetting om å redusere lokal biltrafikk, så har vi nå en mulighet gjennom områdereguleringsplan til å få det her til å bli virkelighet. Og vi har, jeg vil også nevne, det her jo konfliktfylte saker, men vi har en lokalavis som heier på bygdepakka, og som har vært veldig viktige for som opinionsdannere å få ut informasjon om hvorfor vi gjør det vi gjør. Og så har vi selvfølgelig en sterk vekst som gjør det enklere å jobbe med litt mer upopulære tiltak enn de kommunene som ikke har vekst. Så har jeg ett siste lysark. For nå vi, hvis du tar neste, så har vi jobber nå med sammenslåing med Sævara kommune, og vi i gang med en felles samfunnsdel av kommuneplanen. I den så skal vi ha en arealstrategi hvor sentrumsstruktur, mobilitet og utbyggingsmønster og kollektiv blir tema. Som sagt så Bygdepakka et fyrtårnprosjekt for de to kommunene som skal slå seg sammen. Så det naturlig at samfunnsdelen også må følge opp resultatene. Hva skal til for at vi skal nå de målene vi har satt oss sammen i Bygdepakka? Og de blir førende for arealdelen, så skal vi lage en felles arealdel i 2019, hvor det her blir enda mer konkretisert. Kjempebra. Ja, det var det jeg hadde. Ja, supert. Spennende. Da har vi fått mange spørsmål her, så kan vi begynne på toppen. Eivind Danielsen spør, hva har dere definert som sykkelavstand? Har dere tatt hensyn til bakker, etc.? Ja, vi har arealtransportanalyse. Den basert på en terrengmodell. Alle funksjoner ligger i bånd av bakkene i Mø, og folk bor oppover i sidene. Så det ganske vesentlig at når vi har beregnet avstand, så har vi sett på tid. Og hvor lang tid man bruker hjem fra skole og jobb. Og sett på hvor mange bor innenfor 20, 15, 10 minutter, 5 minutter, og så videre. Flott. Vi har også delt noen lenker hvor man kan finne litt mer informasjon om Bygdepakke Bø i chatten, hvis dere titter der. Nå det tid for litt skryt. Anne-Karen Haukland, hun sier Bø har gjort en kjempejobb med å utvikle bygdepakken og ledet an i arbeidet med areal- og transportplanlegging for mindre steder. Så lurer hun på, hvordan kan vi legge til rette for at andre bygder kan følge opp deres gode eksempel? Har du noen gode råd? Ja, vi håper jo på å få tilslag på forskningsprosjektene. Og det er jo viktig for å få litt kompetanse utenfra til å se på hvordan vi har jobbet, og hvordan det kan gjøres overførbart. Og ellers så det jo selvfølgelig en utfordring med finansiering. Byområdene har finansieringsordninger gjennom bymiljøavtalene, storbyene. Vi har gjennomført det prosjektet her litt sånn dugnadsbasert fram til hovedprosjektet. Nå har vi fått finansiert 100% prosjektledelse, men fram til nå så har det vært litt sånn venstrehåndsarbeid. Det som hadde gjort det enklere å jobbe, var om man hadde hatt en finansieringsordning også for mindre steder, som gjorde at man kan jobbe tverrfaglig. For vi er nødt til å finansiere alle delprosjektene med tilskuddsordninger til hvert enkelt delprosjekt. Det gjør det vanskelig å få midler til prosjektstyring og til kampanjearbeid og ting som litt mer
overordnet og ikke sånn direkte på ett enkelt tema. Mm. Spørsmål fra Ane Kristensen Tange. Har dere mange private forslag til boligbygging som ikke bygger opp under målsetningene I kommuneplanen? For eksempel små boligfelt I mindre grender som ikke store nok til at de har egen barnehage, skole eller butikk. Og hvordan blir de I så fall behandlet? Ja, altså I forrige rullering av realdelen så hadde vi jo den føringen fra samfunnsdelen om at vi skulle boligområder, større boligområder skulle ligge I gang og sykkelavstand. Og da ble, da gjorde vi litt tilsvarende som det som var vist fra Vestfold. Det var ikke like strengt, det var ikke like kort avstand, men vi gjorde en første utsiling. De som ikke hadde gang og sykkelavstand til skoler, de ble silt ut, de ble ikke vurdert videre. Og det var det faktisk, det var ikke noe stor politisk diskusjon. Det har vært veldig enighet I Bø gjennom mange år å bygge opp under ett sentrum, og jeg tror jo man ser nå resultatene av det, da, at det har vært viktig. Og det politisk vilje til å fortsette det. Men så går vi jo nå inn I sammenslåing med en annen kommune som har en annen senterstruktur med mange små tettsteder. Så det blir en stor diskusjon I samfunnsdelen, hvordan man skal utvikle senterstrukturen videre. Mm. Spørsmål fra Christina Kink. Hva de store politiske diskusjonene I dette arbeidet, og hva har dere gjort for å forankre arbeidet? Forankring så det kommunestyret som prosjekteier her, og vi har følt PLP-metoden og ikke gått videre I en ny fase uten å ha bestillingen klar fra kommunestyret, sammen med resultat fra forrige fase. Nå jo det her, ønsket kommer jo egentlig fra kommunen. Politikerne ser at skal vi fortsette å vokse like mye I Bø, og trafikkveksten tilsvarende, så vil det ikke være det sentrum. Sånn at de har på en måte, det på en måte en egen interesse utover det å redusere klimagassutslipp, som gjør at det et ønske om å få ned trafikken. Derfor så har det ikke vært noe politisk kontroversielt det her, men det klart at frem til nå har vi jobbet mye med kunnskapsgrunnlag. Og når vi beveger oss inn I parkeringsdiskusjoner, så kommer jo fort større diskusjoner, men faktisk så har også parkeringsstrategien vært den første behandling I formannskapet, hvor de har gått inn for de forslagene vi har kommet med. Det vi ser at kanskje mest utfordrende, det ikke parkering I forhold til næringslivet, som mange trekker opp som det vanskelige, men det arbeidsplassparkering. Når du jobber på bygda, så tar du det som en selvfølgelig at du har en parkeringsplass ved jobben. Hvis vi skal klare å redusere arbeidsplassparkeringen, som vi ser at det det som viktig for å få opp sykkelandelen, så kan det nok bli noen litt vanskeligere runder enn det vi har hatt til nå. Flott. Nå kommer vi til et spørsmål som har rast oppover rankingen her. Har råningen I Bø blitt redusert som følge av prosjektet? Mitt første møte med Bø var syn av rånere på rekke og rad, og I rekke I bil opp til stasjonsområdet. Jeg vet ikke om dere klarer å skille det segmentet av befolkningen fra andre? Nei, vi har vel heller ikke uttalt rånerne som en sånn egen målgruppe her. Vi har vel heller sagt at de tror vi det plass til. Rånekulturen den fortsatt synlig, men nok ikke like synlig som man var da hun som stiller spørsmålet hadde sitt første møte med Bø. De veldig synlige bilbrukere, men jeg tror nok at skal vi klare å få ned bilbruken, så det et større potensiale å nå alle småbarnsforeldre som kjører først til jobb og så til skole og så fram og tilbake til fritidsaktiviteter på ettermiddagen. Da det et spørsmål til her, og så tenkte jeg bare å si at hvis dere har spørsmål til Hanna, som snakket først fra fylkesmannen, så begynn gjerne å legge inn det også, for da kan vi hente inn Hanna nå på tampen her. Men så var det spørsmål fra Solveig Viste. Hei, hva gjør dere med Sauherad sentrum når Bø blir det nye senteret for Bø Sauherad? Ja, det veldig enighet politisk I Bø og Sauherad om at Bø senteret. Og så har, som jeg nevnte I sted, så har Sauherad fem tettsteder, og det ikke ett. De har kommunehuset ett sted, og de fleste forretningene I et annet sentrum.
sånn at svaret på det var, altså Sauherad sentrum, det det egentlig ikke noe sted som heter, men det mange senter, og svaret på hvordan de skal utvikles videre, det får vi se når samfunnsdelen og arealstrategier vedtatt. Men vi jobber med vi skal få gjort en analyse nå som ser på konsekvenser for sentrumsutvikling av og transportbehov og klimagassutslipp av ulike arealstrategier i samfunnsdelen for å få mest mulig faktabasert diskusjon om det, for den type diskusjoner blir jo fort veldig følelsesladde. Flott. Jeg kan jo stille dette kost-nytte-spørsmålet til deg også, da, så du svarer på det på den måten du tenker at du kan. Masse gode tiltak. Det reduserer klimagassutslipp og har en masse andre positive bieffekter, men hvordan regner dere på kost-nytte og argumenterer for det? Når dere møter politikere som kanskje ikke helt med helt fra starten? Nei, igjen så det nok, vi har regnet for så vidt på kost-nytte i forhold til å se på avlasting for Bøgata. Og ser da at avlastingsveier har veldig liten nytte. Og da er det jo tiltak igjen for lokaltrafikken, men vi har ikke regnet på kost-nytte. Men det kanskje noe som vi kan få sett på i forskningsprosjektet, hvis det blir midler til det, på hvilke tiltak som er de riktigste å sette inn støte på. Og så er det jo, noe vet vi også, vi vet jo det at det er de bilrestriktive tiltakene som virker, så der er det mer å snakke om politisk vilje. Da har det kommet inn et par spørsmål til her. Hvis dere har spørsmål til Hanna, så er det siste mulighet nå, for vi må runde av om et par-tre minutter. Spørsmål fra Ingebjørg Norang. Ladestasjoner for elbiler, er det en del av prosjektet? Nei, det det ikke, og det fordi redusert bilbruk målet. Uansett hvilken motor bilen går på. Så det spørsmål fra Frida Ekstrøm. Det drøftet mulige løsninger for pendling, eventuelt satt i gang tiltak i henhold til problematikken du nevnte med at man ofte tar det for gitt å ha gode parkeringsmuligheter i og ved arbeidsplassen? Ja, vi har jo som sagt i hovedprosjektet så har vi en arbeidspakke som mobilitetsstrategi, som går på kollektiv. Og det handler jo mye om pendling, og det jo enda viktigere da med en sammenslått kommune med et større omland. Og det gjelder også arbeidet vi gjør med Bø stasjon, handler jo også om pendlingsmulighetene. Flott, men da tror jeg rett og slett vi skal runde av. Jeg vil si tusen takk til Hanna og Kristin og Mette som har bidratt som innledere. Og jeg vil si takk til alle dere som har fulgt oss og stilt spørsmål. Og vi tar gjerne tilbakemeldinger på hvordan dere synes disse webinarene fungerer. Dere kan legge inn i chatten eller dere kan sende oss forslag til forbedringer og temaer og så videre på e-postadressen vår. klimasats@miljodir.no kan dere bruke. Eller dere kan bruke Facebook-gruppen for lokalt klimaarbeid. Den heter Lokalt klimaarbeid, så hvis dere ikke med der, så bare søk opp den på Facebook, så det et sted hvor vi deler en del informasjon, og hvor dere som jobber med lokalt klimaarbeid har mulighet til å utveksle informasjon dere imellom. Neste webinaret, det klimabudsjett i kommunen. Det ble dessverre utsatt, men det blir altså neste uke, den 13. mars. Og så uken etter det igjen, den 20. mars, så kommer det enda et webinar som skal handle om transport og hvordan man kan få ned personbilbruken. Og da kommer Transportøkonomisk institutt, Levanger kommune og Skedsmo kommune vil være innledere på det webinaret. Og så bare minne om at dette og alle andre webinarer, de legges ut på miljøkommune.no på den webinarsiden der, så dere kan se det i opptak senere. Det var det jeg hadde tenkt å si for denne gangen. Tusen takk for at dere fulgte oss, og så får dere ha en fortsatt god dag. Ha det bra!